Hei, svaret på gårdagens spørsmål innbyggerinitiativ. Det en måte du kan påvirke politiske beslutninger på. Jeg heter Morten og jobber her på Gardermoen renseanlegg i Ullensaker kommune. Vi renser avløpet for Nannestad, flyplassen og Ullensaker. Har du tenkt over at alt det du slipper i vasken hjemme eller i do, kommer hit til oss? Her må alt gjennom en omfattende renseprosess før vi slipper det ut i elva Leira. Og det du som innbygger som påvirker denne prosessen. Derfor mitt spørsmål til deg. Hvilke tre ting det eneste som skal i do?